Ja, nå har vi bor i Norges eldste regattabåt. Ja. Og den er bygget i? 1889. Ja, kan du fortelle litt om båten? Den ble bygget i 1889 av Colin Archer, tegnet også han for Stormøller Wilhelm Frimann Meyer i Bergen. Ok. Som var da, det var en av de første lystbåtene som kom der tidligere, så hadde alle på en måte seilt med bruksbåter og sånn, så kom denne og vant alt i omtrent som var å vinne i Skandinavia og litt nedover i Tyskland. Og det gjør denne, vinner alt? Ja, den gjør det. Dere var... Noe i hvert fall. Når var dere i mål i dag? Vi var i mål 8:30. Ok. Og konkurrentene kommer inn nå? De kom inn nå, ja. Så jeg vet ikke helt når de var i mål, men det er 4-5 timer siden nå. Men dere har et slags måltall der også, så... Ja, så vi skal slå dem med 2 timer, og det tror jeg vi har greid. Ja, ok. Mm. Hva var hemmeligheten da? Er det båtens egenskaper, eller seilte dere smart, eller? Jeg tror vi traff veldig godt på strøm. Ja. Vi fulgte veldig mye på strømmen. Det liksom, vi går ikke så fort at vi kan ignorere strømmen, så Nei. Da var det viktig å få de treffene på det da. Men dere hadde mest kryssnesen hele veien? Vi hadde et langt slag egentlig, fra bilen omtrent over til Oskarstrand, ja. Som bare fulgte oppover. Okay. Og så var det småkryss oppover. Ja. Og fra Tristeien inne så var det... Da hadde vi Lens til å begynne med, og så fikk vi kom Vestavind, var det ikke som kom her? Ja. Østavind. Østavind var det sånn. Ja. Ja, da lå jeg så. Altså. Så ja. Freste vi inn. Gratulerer. Takk, takk.